mye blå. I 19. etasje sitter landbruksministeren og jobber for sin gasje. Han tar kurs etter kurs i en næringsressurs, for han må huske veldig bra alle piller vi må ha. Han tenkte ut en fiks idé, men det går nok ikke an. Dyrke poteter på prospektkort er umulig uten vann. Han titter ut på himmelen, så yndig og så frå, og hilser på kollegaer med gassmaske på. For pesten av partikler vil vinden raskt få blø. Den siste storm i krampe, den naturlige vil dø. Intet gjenstår av Guds gave, små blomster rustet bort. Der det før var Edens hage, vil det spare skit og luft. Vi har selv spilt for lett til en verden full av dritt. For sent å lege tiden, så viser alle hvor det går. Pestens apartikler vil vinden rast på blø. Den siste storm i krampe, det naturlige vil dø. Intet gjenstår av Guds gave, små blomster rustet bort. Der det før var Edens hage, finnes bare skit og luft. Vi har selv spilt for lett til en verden full av dritt. For sent å leke tiden, så viser alle hvor det går.